Et hundeliv, nummer to, heter denne skulpturen og min andre og foreløpig siste dyreskulptur. Den modellert i leire og støpt i bronsje. Det en ekspressiv skulptur til meg å være en veldig grovt og raskt modellert skulptur. Det ikke en spesifikk hund, det mer minne om hunder som jeg har sett. Den laget mest etter hukommelse og fantasi og litt etter bilder som jeg har sett på nettet for å få anatomien riktig. Jeg har hatt mange dyr, men jeg har aldri hatt hund selv. Så dette en hund sett av en som ikke kjenner hunder. Men jeg, som mange, fascineres av det menneskelige ved hunder. Det uttrykksfulle. At de sammenlignet med veldig mange andre dyrearter lett å lese og tydelig i sitt kroppsspråk. Veldig mye av det jeg lager gjennomarbeidet og tar veldig mye tid. Det jo veldig mye stein, og det et veldig tidkrevende materiale. Og noe av fordelen med leire at det kan gå veldig raskt. Men om jeg ute etter en realisme, som jeg ofte så det veldig tidkrevende og kan kreve mye tålmodighet. Og derfor så kan jeg noen ganger ha lyst til å gjøre noe litt som dette noe litt mer lekent, noe som går raskt. Og som handler om å gi litt mer slipp på kontrollen. Men jeg tenker på at skulpturen skal til et sånt sted, så tenker jeg at den kanskje kan være en oppfordring til empati og omsorg, og være en påminnelse om å se det sårbare i andre. Skulpturhistorien full av en streben etter perfekt skjønnhet, og ofte en hyllest av makt og Gud. Selv jeg mer opptatt av det alminnelige og det verdenslige. Av den enkle grunnen at det nettopp det livet